Vide skal I, min allerkæreste herre, at jeg og mine tjenere lider stor nød på mad og drikke, så hverken de eller jeg får det, vi behøver. Og derfor beder jeg eder, min herre, at I finder nogle udvej til, at det kan bedres, at de, som er hos mig, ej skal skilles fra mig for hungers skyld. En av de store kvinneskikkelsene i norsk middelalderhistorie er dronning Margrethe, og hun regjerte en periode her på Akershus slott. Dette brevet får dronning Margrethe til å høres stakkarslig ut, men det tror ikke jeg at hun var. Dronning Margrethe har blitt omtalt som tidenes kvinnelige politiker i Norden, og det er nok kanskje en titel hun fortjener. Først og fremst var det en kamp om makt og ressurser. Her fantes det veldig mange ulike kongesønner som ønsket å ta kongemakten. Så topper konflikten seg med Sverre og Magnus Erlingsson. Sverre vinner konflikten til slutt, og det er hans kongeslekt som styrer gjennom hele 1200-tallet og opp da gjennom hele høymiddelalderen. Det som er nytt med Sverre og hans etterfølgere er at her får vi et ideal om det vi kaller for primogenitur. Det vil si at det er kongens eldste sønn som tar over tronen. Det vil si da at man har bare én konge etter dette. Tidligere så har det gjerne vært flere konger som har regjert samtidig, men det har også skapt veldig mye konflikter. Man tar til seg veldig mye av en europeisk høviskultur og en ridderkultur som hedrer kjærlighet og ridderskap, og de skulle oppføre seg mer kontrollert fordi man også representerte kongemakten. Et viktig ideal her som også er europeisk er at det kom inn noe som ble kalt for Rex Justus. Dette er rett og slett at kongen får sin makt fra Gud og sitter og styrer på hans vegne. Kirken hadde etablert seg i Norge på midten av 1100-tallet, fått eget kirkesete i Norge, og de var både mektige sånn rent ideologisk, de var landets største jordeiere, og tok inn en mengde med skatt. Så de var enormt viktige i politiske situasjoner. Det er viktig å huske at menneskene som levde i norsk middelalder var religiøse mennesker. Og kristendommen gjennomsyret nesten alle sider ved livene deres. De var jo veldig opptatt av at de en dag skulle komme til himmelen. Og kirken kunne på mange måter bestemme hvordan de skulle oppføre seg, og hvordan regler som skulle følges når det gjelder etikken. Svartedauden var en kjempekatastrofe. Dette her får jo veldig store følger. Det er jo nesten ingen til å produsere mat igjen. Det er ingen... Man mister jo veldig mange mennesker i veldig mange posisjoner, som er viktige rent når det gjelder logistikk, når det gjelder at mat skal, det skal tilskaffes mat. Det er leger, det er prester, det er mange som har falt fra. En sånn sykdom tar like mange fra alle samfunnslag. Den straffer ikke bare de som var nederst. Denne kilden er jo veldig godt bevart. Og ligger jo der, vi har jo hele brevet i sin helhet liggende på Riksarkivet. Hei, velkommen til Riksarkivbygningen. Her oppbevarer vi skatter fra fortiden, som hjelper oss å forklare hvem vi er i dag. Sånn sett så kan man trygt si at vi er rikets hukommelse. Ja, her går vi da inn i det øvre magasinet, og her har vi da svære dører, som en slags velv, da, kan man si. Nå skal vi gå og finne brevet som dronning Margrethe skrev på Akershus slott.
Ja, det er ganske utrolig å tenke på at vi i dette skapet har et brev som dronning Margrethe skrev for 644 år siden på Akershus slott. Her nede er den. Da må jeg ta på meg hvite hansker, for jeg skal ta på selve dokumentet. Og det er litt viktig, for vi har alle litt fett på huden, selv om vi nettopp har vasket oss. Og det fettet kan være med på å over tid ødelegge dokumentet. Og vi vil jo bevare ting for evigheten. Jeg må innrømme at dette er en av mine favoritter, og grunnen til det er at det er litt spesielt. Det at det er skrevet av Norges dronning, dronning Margrethe, i 1370 gjør også at det er litt spesielt. Og så er det selve det hun skriver som gjør det litt spennende. Brevet innledes med at de sulter rett og slett. Så hun ber altså mannen om å ordne med kredit for seg hos den lokale kjøpmannen Vestfold i Oslo. Så det er jo veldig spesielt at Norges dronning, som skal være en av Norges rikeste, liksom da, må be om kredit. Etter at første mannen hennes døde, så tok da sønnen hennes over makten. Etter at han også døde, så tok hun initiativ til å få i stand en union mellom Norge og Danmark og Sverige, som vi i dag kjenner som Kalmarunionen. Det å få til det på dette tidspunktet, i dette mannsdominerte miljøet, er veldig godt jobba.